Det mitt. Det mitt, ja. Alt mitt som står her. Det jeg som bor her. Det min passer. Han bør bare jeg bruker meg skud. Og da har ikke du noe med. Nei, jeg trenger ikke det. Du ser det her. Det mitt. Samler du på det? Og da har ikke du noe med. Det er ganske kult. Men hvis ikke invitert her, så... Nei, jeg er bare nysgjerrig. Ja. Og på en annen plass å være nysgjerrig. Ok. Du kan bare få bale den, du. Jeg vet ikke hva vi har vært her. Den bare ligger der. Så, ja, det er ikke noe fint. Så ligger den der. Hæ? Så filmer bare. Ja. Så har du fått den, sant? Ja, den har vi fått. Ja, det står ikke mitt navn på der, så du er på feil adresse, du. Ok. Det er ikke mitt navn. Du har ingenting her enn hos meg å gjøre. Ok. Fint å gjøre, da. Ha det, vi er fint. Takk. Ha det.
kanskje ta på time da. Jeg har ikke åpnet hvis ikke. Jeg sa det noe til deg.